markering etter massedrapet på Utøya og bombeaksjonen i Oslo. Ja, nei, det er noe med de mest groteske handlinger som skjedde i verden, etter andre verdenskrig. Miriane de oameni așteaptă să vină Iisus, acel ce pe cruce în viață, viața și-a pus. 86 år blitt. Ja, jeg er litt forskrekk. Og dette er sånn jeg sa, familien Blomlund. Ja. Ja. Så det er noe for noe så... Nei, jamen, det var jo forskrækt. Han må sige, du fortæller mig, hvad der er sket, for jeg ved jo ikke noget. Så jeg sidder her. Godt for løgn, Victor. Han er nydelig musiker. Ja, de kom lidt godt med penge, for jeg tænkte, han fik ingen. Og når jeg ser amerikanerne, når vi ikke kunne få dem, de gik da ikke i ham. Nej, det er bare sådan. De som har 1 krone, de gir 50 øre, og da gir de mye. De som har 1 million og gir 1 øre, de... Ja. Men nu er det noget, som jeg har set, og jeg har også savnet, at nogen har set, han har til Knavsen. Jeg har jo møttes på denne pladsen nok en gang etter hver. Ja, og så var der jo på Café Magdalena, der var jo slægt. Skine der oppe. Jamen lige en salten så. Helt forfærdeligt. Og for så 2 pladser tog han. Han er fra Nordfjord, satt han der nær nå, eller var han gått hjem? Han som du snakket med? Ja, han er gått. Ja. Ser du alt for folk? Vi kom til dere i hele natt. Ja, det er en viktig markering. Det er den verste terrorhandlingen etter 2. verdenskrig. Ja, det kan jeg godt tenke meg. Helt forferdelig. Også at en nordmann kan gjøre noe sånt, du. Siste galskapen så ingen har innrømmet, det var når det på Hitlers bursdag sprengte et ammunisjonsskip på Vågen. Ja. Og det medførte så mye alvorlige skader at ingen av de som jobber med de tingene har noensinne tørt å stå frem med det de holder på med. Hvordan det?
skal du få ev. Vi får fred, det er det viktigste av alt i denne situasjonen. Utenlandsk hat så har etablert seg, men det indre hat. Da medfører det ikke så mye innvandrerhat og andre ting som gjør det at satanismen som ligger i FRP og andre får lov å utvikle seg. Jeg hater religiøs djevelskap. Fundamentalistiske handlinger, enten det er for Allah eller Kristus eller andre, det er rett og slett avskyelig.
fundamentalister får lov å overta djevelskapen i en type videre av det satans handlinger som skjer. Fredagen så overholdt ikke Bergen sine flagglover, men i dag flagger de på halv stang. Hva er sikkerhet? Er det politi? Er det menemann? Gode gamle bygdesladder er noe å ta vare på, men klarer ikke å fange opp det viktige som ligger i samfunnet, som ligger til hva som skjer. Nå får vi for faen hete meg Utøya på ny runde. Djevelskapen som skjedde her oppe, mannskuttene. Hadde meldinger om og rapporterte videre om så ikke ble respektert. Mann med pistol i Bergen. Bedingshalus. Tellingsheim 30. Helvete på det verste av Bergen. Jeg mangler respekt for politiet. Jeg mangler respekt for leger. Jeg mangler respekt for mange andre ting i vårt samfunn. Egosentrerte, råtne ledere smadrer samfunnet. Veldig enkelt. På lik linje med den jævelen som kjørte Utøy. Jeg er litt rørt. Jeg orker ikke å si mer. Jeg sier bare det at faenskapet vi har opplevd nå. Kunne vært oppfattet og handlet i forkant i forhold til om en gadd å bry seg med hva folk snakker, hva folk gjør. Hallo, Jørgen. Nå er snart natta for meg. At folk gjør noe. Og så går vi hen der. Er ikke opp i ansiktet? Nei. Sjefen er da. Thank you.
Hva faen medfører at vi skal ha dette behovet for å markere jævelskap i byen? Hvor ytterliggående handlinger skal til for at en forstørpe ytterliggående tankegang og ytterliggående handlinger? Jeg liker ikke meg i kveld, men jeg liker stemninger når situasjonen oppstår. Da drar vi på byen sammen, herregud. Da har vi vist på den C-banen. De må kunne samle seg uten at fanatiske fanskap, kaller det for Jesus eller Allah eller andre ting. Det er en nydelig lysstemning. Jeg tar med en pils, nyter livet og leve videre, selv om en satans jævel har handlet. Og noe han tror på innenfor en eller annen fans religion. Reis til helvete med religiøse fanatikere. Reis til helvete med religiøse fanatikere. La meg få fred uten Jesus Kristus eller andre strukturerte jævelskap som eksisterer i samfunnet. Jævla kjekt at politiet tar
vakta. 30 sekunder. Sørger for respekten i situasjonen. Respekt er faen ikke noe å ta vare på. Selvfølgelig. For meg er det naturlig å prøve å dokumentere det som skjer. Takk for hjelpen hendagen når... Fikk du napp eller fikk du... Ja, jeg hadde på med å kjøre saken forbi trygderetten og det. Hvem brukte du da? Det er han som var spesialist på trygdesaker? Ja. Nei, jeg har faktisk brukt bare deg i referat hittil. Ja. Hvem jeg kjører det videre på og med, det vet jeg ikke. Nei. Men du ga meg et jævla godt råd, og det... Ja, absolutt. Men det er gratis det, altså. Det setter stor pris på. Det var tøft, det går av, altså. Det er ikke som skjer, altså. Du må bare være jævla glad. Det ikke var en muslim eller muslimske fundamentalister som stod bare der. Altså, det er mange muslimer igjen i Bergen i dag, altså. Jeg er satan så glad det var en nordmann. Ja, så gjør det. Jeg er enig i, altså. Jeg er enig i det. Selv om jeg er på politisk høyresiden, så... Så må jeg være ærlig nok til å si det, altså, for jeg tror ikke det er at mange muslimer som har gått på to tegne Bergen i dag, altså. Jeg er jævla glad å være nordmann på like linje med at amerikanerne fikk sitt på trynet, og Israel fikk sitt på trynet med at drapsmannen så tok knekken på... Den er jeg enig i det, altså, det... Det er helt umulig å gradere seg med noen sånne strøinger, altså, sånn finner du overalt, altså, det... Det er pill hakk råte når folk tar tingene i egen hender. Der er vi enige. Ja, men jeg er enig i det. Men mannen var jo... Mannen var steik hakksprø.
skulle gå till att säga jävla ingen lov. Ja, det är gott att gå och säga. Utan att det är lämlöst och sprängt i helvete. Dagen er ikke den gode dagen.